Alle like mye verd, men vi trenger ikke menn. Alle like mye verd, men vi trenger innvandrere for å gjøre drittjobbene vi selv ikke gidder å gjøre. Linn Isabel Eielsen en av de siste kvinner i rekken av dem som verken selvstendig eller reflektert, men som ønsker å fremstå som nettopp det. Slike kvinner adopterer ofte fraser fra andre kvinner som de oppfatter som selvstendig og reflektert. Det lett å gjennomskue disse her, da påstandene de har tilegnet seg har rent ut av kjeften på kvinner i Young Global Leader-alder i hele Vesten, og kun Vesten, og i samme nylige tidsperiode. Ingen av disse kvinnene er hverken selvstendige eller reflektert. De er kun noen blåpapir som kopierer hverandre og er formet av tenketanker. I en artikkel i NRK Ytring forsøkte hun å fremstå som en selvstendig og tenkende kvinne ved å kopiere og gjenta den ulogiske påstanden om at vi trenger ikke menn, altså at verden ikke trenger menn. Som enkeltindivider er de komplette idioter som aldri har reflektert eller formet en eneste tanke selv. Disse kvinnene ytrer denne åpenbart feilaktige påstanden om at vi trenger ikke menn, men fremstoning som om de tror de sier noe godt når de får en klapp på skuldra for å være så modig å si. Og en klapp på skuldra, det får de av kontrollerte medstrømspresser som tilfredsstiller deres narsissisme med kilometervis med spalteplass for å ytre en påstand som ikke har noe som helst rot i virkeligheten. Det skal ikke mer enn ett punktert bildekk til, for hele påstanden om at vi trenger ikke menn, raser sammen. Ærlig talt, bare fjern alt fra samfunnet og verden som skapt av menn, vil dere greie dere uten? Og hva om alle menn bare sluttet å virke, forsvant? Da ville landet og samfunnet kollapse fra første dag, garantert. Disse kvinnene tilhører den samme gruppe politisk korrekte segment, som sier at de mener at uten innvandring så stopper Norge. Og den gruppa påstår også at de mener at alle er nøyaktig like mye verd. Samtidig sier de at vi trenger innvandring for at innvandrerne skal gjøre drittjobbene de selv ikke gidder å gjøre. Dette er argumenter som er identiske med hva som er brukt for hundrevis av år siden, da de ville importere slaver fra Afrika til Amerika. Påstanden om at vi er avhengig av innvandrere underbygges gjerne med eksempler fra lavstatusyrker som renholdere, bussjåfører, taxisjåfører og så videre. At renholder, bussjåfør og taxisjåfør er drittjobber, det får stå for deres egen regning. De som fremmer denne idiotiske argumentasjonen mener i alle fall at det er drittjobber. Drittjobber de selv ikke gidder å gjøre. Det er selvfølgelig en fornærmelse mot både innvandrere og mot oss som besitter slike angivelige drittjobber. Hvis alle innvandrere som kjører buss i Oslo plutselig forlot jobben og forsvant, ville kollektivtrafikken i Oslo stoppet opp. Slik lyder argumentasjonen fra dem som kopierer hverandre. Innvandrere som kjører buss i Oslo har ofte navn som for eksempel Muhammed, Ali, Rafael, Mustafa og så videre. Og når vi hører slike navn, så vet vi alle hvilken befolkningsgruppe de tilhører. De tilhører befolkningsgruppen menn. Så, mener da slike arrogante kvinner at vi ikke behøver disse menn? Mener slike kvinner at vi ikke behøver Muhammed, Ali, Rafael, Mustafa for å holde Norge og kollektivtrafikken i gang? De er jo menn, og dere mener jo at vi trenger ikke menn. Det er derfor kansellering og sensur er alfa og omega for at deres menneskeforaktelige woke-ideologi skal kunne overleve. Argumentene og ideene er så svake at de kan kun overleve i en kvøse bygd av sensur og kontroll på informasjon. Alle like mye verd. Vi trenger ikke menn. Alle like mye verd. Vi trenger innvandrere for å gjøre drittjobbene vi selv ikke gidder å gjøre. Ønsker du å støtte Alternativ Media med 49 kroner i måneden? Send sms til 2003, kodeord AM49. For å avslutte avtalen, send AM49 stopp til 2003.